Det finnes flere gode eksempler på designdrevne bedrifter i Norge. Man kan jo dra frem for eksempel Flytoget. Det er jo et godt eksempel på en bedrift som virkelig har tatt brukeropplevelse på alvor. Så hele veien fra før du reiser til reisen og når du går av toget. Og et annet godt eksempel er jo kolonial.no. Det virker som at alt de driver med handler om å skape en bedre handleopplevelse for sluttbrukeren. Så de har absolutt greid å implementere gode, innovative løsninger som løser problemer for sluttbrukeren. Jeg tror gode designbedrifter i Norge vil være de, og kommer til å bli, de som tør å tenke utenfor sin egen rolle eller utdanning. Jeg er utdannet arkitekt og jobber med flere disipliner. Jeg tror fremtidens store bedrifter greier å bruke det som et utgangspunkt, men er villig til å ekspandere og utforske i nye retninger. Jeg tenker Norden er et eksempel på en god designdreven bedrift. De har veldig fokus på design. De er en ny møbelprodusent som tenker design i alt de gjør. Synes det er veldig artig å se hva de får til. Hvis jeg skulle gå for et godt eksempel på en designdreven bedrift, så tror jeg at jeg har lyst å løfte frem Flux, som er et datterselskap av Blokk Vatne. Det er en hel bedrift som ble utviklet i en designdreven prosess. Der hvor design og arkitektur i samarbeid, der Halogen sammen med Helen og Harl, jobbet med nye boliger, hele produksjonen bak, tjenesten rundt, verdien til bedriftene. Og der hvor en hel designdreven innovasjonsprosess ledet til det jeg kaller en designtenkende bedrift. Der hvor designdreven innovasjon smittet over, og du sitter hjemme med en bedrift som bruker design aktivt, altså er designtenkende i sin hverdag. Gode designdrevne bedrifter i Norge er vel ofte bedrifter vi ser har overlevd, ikke ja, til tross for forandring og i samfunn og kanskje ja, økonomiske forandringer, gjennom økonomiske kriser, gjennom eierskap. At det er en kultur i de bedriftene og en vilje til å endre seg. Så det er det som gjør at en bedrift overlever. Og det at det er flinke folk på toppen som skjønner hva som skjer og er med og gjør endringer i tide før det er for sent. Hvis du går på autopilot og tror du skal repetere det samme år etter år, så går det ofte svært dårlig. Bortsett fra hvis du kanskje er fiolinmaker, så det kanskje er bare fantastisk å repetere det.